Hallo, og velkommen til en veldig spesiell episode av Fyllepennagentene, men det er også en introduksjon til en temauke på bloggen min, fyllepenna.no. Nemlig en uke med fokus på Caran-d'Ache, som er et sveitsisk merke som lager penner, blyanter og litt forskjellige ting. Vi skal ha fokus på pennen da. På fyllepenna.no kommer det til å komme et nytt innlegg hver dag denne uka her. Så ja, vi vier Caran-d'Ache mye oppmerksomhet. Og det er en grunn til det. For jeg har nemlig fått lån en del penner fra Caran-d'Ache nå i et par uker, som vi skal se litt nærmere på. Ja, kan vi se litt om bakhistorien for det da, først? Ja. Jeg fikk en e-post fra Carl Nordstein, altså innehaveren av Tudos, som hadde vært på Paperworld i Frankfurt tidligere i vinter. Paperworld, for dem som ikke vet det, det er vel verdens største messe, tror jeg, for papirprodukter, skrivesaker, tegnesaker, stationery, rett og slett. Og der hadde han jo snakket med litt forskjellige folk, blant annet noen representanter fra Caran-d'Ache. Og så hadde han nevnt bloggen min og snakket opp den litt. Takk for det, Carl. Det viser seg da, Caran-d'Ache er tydeligvis interessert i å prøve å promotere sine fyllepenner litt mer i Norge. Så de var interessert i å sende en del penner til Norge, og sånn at både jeg og Tudos kunne få teste dem litt og sånne ting da. Så Carl sendte en henvendelse til meg og lurte på om jeg var interessert, og det var jeg jo selvfølgelig. Og det jeg hadde regnet med, det var jo at jeg skulle få tilsendt en sånn Caran-d'Ache 849, som er den billigste fyllepenna deres, for å teste den. Men jeg antydet at jeg synes at de hadde noen fine penner som var litt dyrere da. Og så gikk det et par uker, og så fikk jeg vite at de pennene de var interessert i å sende, det var jo i en helt annen prisklasse. Det billigste er vel sikkert 6-7 tusen, tror jeg, kanskje norske kroner, kanskje mer. Litt usikker. Men det de har sendt meg, jeg tenkte bare, det kommer jo detaljerte omtaler om dem på fyllepenna.no i løpet av uka. Men vi bare går gjennom dem litt fort nå i den videoen her. Så dere ser litt hva dere venter. Den første penna er jo faktisk en Caran-d'Ache 849, som er den billigste modellen deres, som koster 700 kroner, tror jeg, på Tudos. Ja. Den har jeg fått for å beholde, da. Så det er en gave fra Caran-d'Ache, som takk for hjelpa. Det er jeg som skal takke dem, men det er jo hyggelig, det. Men det er jo kanskje den av de pennene her som er mest overkommelig for folk flest da. Ja. Og så har de sett meg to stykk Caran-d'Ache Le Mans. En som heter Le Mans de Nuit, som er svart med, hva skal vi kalle det? En slags sånn diamantmønster. Ja. Små firkanter pyramider nesten. Ja. Du kjenner ikke noe til dem da, det er ikke noe tekstur, men det virker som at det er lakkert oppå, eller jeg vet ikke helt. Fylt igjen med et eller annet gjennomsiktig nå. Ja, det er en veldig fin penn, i hvert fall. Det er skru. Og en veldig god splitt. Gullsplitt da, selvfølgelig. 18 karat. Ja. Og så er det en annen Le Mans-penn, som heter Kaviar, som har et sånn fiskeskjellmønster, og som begge er metallpenner. Kaviar er litt mer sånn gullbrun i fargen, og har jo, den skriver omtrent som de Nuit. Så har de sett med en Varius Ebony, som er en litt dyrere modell, med Ibenholt skaft her, og rosegull trim og hette. Den har en litt tynnere grepseksjon. Men samme splitt da, som Le Mans-pennen.
I tillegg til det så har de sendt meg ei Justice League Batman-penn. Ja, jeg vet ikke om jeg sa det, men jeg har jo fått lånt de pennene her, da. Her er den eneste jeg får beholde. De andre er lånt. Batman-penna den er jo helsvart, og i metall. Og det er vel egentlig en litt sånn sprita opp Le Mans, tror jeg. Det ser litt sånn ut, ja, med formen og sånt på den. Det At det er helmetallkropp mest sannsynlig, og så er den nesten gravert da, egentlig. Det er egentlig akkurat det samme. Den har litt sånn mønster her som minner litt om sånn kevlar, sånn som det er i drakta til Batman. Og også svart splitt og grepseksjon. Denne har samme splitt som Le Mans. Så det er jo som sagt en Le Mans, egentlig bare at den har et tema og koster litt mer. Alle pennene her kommer med omformer eller patroner. For det er jo de Justice League-pennene, de er jo lisensiert av DC. Ja, det er det. Så det setter jo prisen litt, selvfølgelig. Ja. Det er et offisielt produkt. Her kjenner du jo også teksturen, hvis du hører. Og det jeg vil tro at det er litt dyrere å produsere den her også. Ja. Skulle i hvert fall ikke forundre meg. Og man skulle jo tro at det var nok. Men det var ikke nok det for Carandache. De ville sende meg i penn til. Ja. Da tror jeg vi skal ta på oss hanskene. Ja, det gjør vi. Altså for å si det sånn da, Batman-penna er den dyreste som ligger på bordet her. Den koster 15 000 kroner på Tudos. Men det er fortsatt ingenting i forhold til den siste penna. Nei. Som er en TT Timekeeper. Ja. Vi ser der. Vi tenkte at vi viser dere boksen på den. Det er en ganske stor boks i liksom tungt treverk. Lakkert. Med Carandache-logoen oppå og Timekeeper som har en egen logo. Penna her er inspirert av klokka. Og det er ganske passende sveitsisk. Carandache er sveitsisk, og sveitsiske klokka har jo en egen status. Så den penna her da, den ligger for 84 000 kroner på Tudos. Ja. Så det er med en viss andakt at vi behandler det. Det kommer jo en omtale om den, så dere får se bedre bilder og sånne ting etter hvert. Den har, vi kan ta det først, den har 2 hetter med litt forskjellig design. Den ene, den som står på her nå, den ser ut som samme mønster som sånne metallklokkelenker her. Mens den her er litt mer sånn Den er litt de riller som går langs det er litt en annen type klokker enn de som ofte du på en måte bare drar fra hverandre. Som sitter nesten med litt fjær. At det er litt sånne seksjoner. Ja. Og på kroppen da, så er det forskjellige detaljer som er inspirert av klokka. Det er opp til flere visere her. Det er månefasevindu. Og så er det klokke i romertall, tall da, Carandache-logoen, og litt forskjellige metaller og sånne ting inni her. Ellers er grepet vel det samme som på Le Mans-penne, men splitten er litt annerledes da. Den er litt mjuk, den var enda bedre å skrive med. Og det er egentlig godt gjort for Le Mans-pennen, det var veldig god å skrive. Ja. Og så er det liksom det som er kronen på verket da. Her også er det en omformer. Som er litt utenom det vanlige? Det er litt utenom det vanlige. Det er nemlig satt i en rubin oppe på toppen av skruen. Som sikkert har litt å si for den høye prisen på penna. Ja. Det er noe som også er ganske vanlig i dyre klokker, å ha edelstener som er satt inn. Ja. Så det fortsetter jo med tema. Ja, det er jo ikke uvanlig som sier at det er edelstener inni klokka, så du kan ikke egentlig se dem. Nei. Så det er bare en sånn statusgreie, at du vet at det er det.
Så i tillegg til penna da, så er det jo også en flaske black oppi her. Samt en brukermanual som ligger i en liten eske i bunnen av boksen. Den blackflaska, det er sånn standard Chromatics-flaske. Jeg er litt usikker på om blacket er det, eller om det er en spesialblack. Det er jo ikke noe merking, så... Nei. Men oppe på toppen av lokket på blackflaska så er det innlevert en klokkeskive. Med visere som står på klokka 10:10. Så det er de pennene som vi skal stifte nærmere bekjentskap med i uka som kommer. Ja. Det blir veldig artig. Til sammen her nå så har vi, på bordet her så har vi penner til en verdi av rundt 130 000 norske, tror jeg, fant ut. Kanskje litt under det, men det er i det prissjiktet. Så det er ikke ofte man har mulighet til å håndtere og prøve penne i den prisklassen. Så det blir veldig spennende. Og tusen takk også til både Carandache og til Tudos, som har på en måte fasilitert og lånt oss de pennene her. Ja. Så følg med på fyllepenna.no i uka som kommer. Det kommer som sagt nye innlegg hver dag. Og ja, takk for nå. Yep. Ha det. Ha det bra.